Ohoi. Og vinneren er Odd Børresen. Dette er syvende gang Odd Børresen vinner en Spellemannpris. Første gangen var i 1974. Siden forfatterdebuten i 1959 har Børresen servert oss den ene litterære perlen etter den andre. Den mest kjente er utvilsomt Noen ganger er det ålreit, men heretter blir det kanskje Paradise Bay. Ja, det er feil mann da. Ny pris. Ny pris, gammel mann. Odd er sikkert veldig glad. Det tror jeg han er. På egne vegne så må jeg legge til at jeg synes det er flott at opphavsmennene og kvinnene har fått en pris. Har fått tre priser. Og en lang gang i en fantastisk ny fremtid, når noen av oss opphavspersoner gifter oss inn i kongefamilien, så kan det hende det blir vist på TV, ja. Takk skal du ha.